Melka var faktisk en som har gått ut med 5 dager. Det var det. Det ser du. Er det sant? Jeg tenker jo at den datoen lett blir stående for folk som et slags sånn stoppskilt nesten, rødt skilt, som gjør at vi slår den ut, og noe av grunnen til det er jo at det sitter på en måte i hodet på oss. Den dagen det går ut, da hiver jeg det. Sånn er det. Vi er ikke så rasjonelle som vi egentlig tenker at vi er. Vi bruker en lang rekke mentale snarveier i hverdagen for å gjøre daglige beslutninger og for å fungere raskt og effektivt. Og da tar vi ikke til oss detaljene på en måte. Og vi er på autopilot, og vi ser datoen, og vi slår ut melken. Hadde ikke datoen stått på kartongen, så hadde jeg drukket den.